Hei, jeg Borge Nytterhus, professor ved Institutt for samfunnsmedisin og sykepleie. Vi skal nå ta for oss andre ledd i en konstruktiv grundig tiårig-analyse, en såkalt CGT-analyse. I studier som baserer seg på CGT de ulike trinnene i analyseprosessen veldig tydelig beskrevet i Katie Sharmazes bok om Constructing Grounded Theory. Jeg vil nå ta dere med inn i andre del av en kvalitativ analyse og beskrive og eksemplifisere det vi kaller fokusert koding på norsk og focus coding i den engelske litteraturen. Å lage fokuserte koder utgjør trinn 2 i CGT-analyseprosessen. Vi starter da med de innledende kodene vi hadde laget i trinn 1. Altså innledende koding. Og hva er rekomponering? For nå skal vi sette sammen de trinnene vi først brøt ned. Og hvordan gjør vi det? Hvordan spørsmål er det relevant å stille til de innledende kodene når du skal lage fokuserte koder? Hvorfor er fokuserte koder nyttig? Og så skal jeg prøve å gi et konkret eksempel på hvordan en kan rekomponere innledende koder til nye fokuserte koder. Fokusert koding betyr at du slår sammen, viderefører de mest betydningsfulle og eller hyppig omtalte innledende kodene til å skille fra eller vurdere hva du skal se etter i et større datamateriale. Vi må her ta en beslutning om hva vi finner mest analytisk interessant i forhold til problemstillingen vår. En praktisk måte å gjøre det på er å gå gjennom sine innledende koder med et nytt blikk og sette sammen dem til større enheter, som da var de fokuserte kodene. Ved å gjøre dette etablerer vi på en måte en analytisk retning på teksten vår. Vi sier da ofte at vi rekomponerer data ved å sette sammen de innledende kodene på nytt. For å få til dette må vi også sammenligne innledende koder med andre innledende koder, og vi oppdager ofte at en innledende kode kan passe inn i flere fokuserte koder. Ofte vil vi her oppdage at også ikke alle innledende koder er like sterk eller relevant, og da vil vi ikke ta med oss dem videre. Katie Sharmaz gir oss noen gode råd og gode spørsmål som vi kan stille til de innledende kodene for å vurdere og avgjøre om de skal være med videre. For eksempel, hva finner du om du sammenligner dine innledende koder med resten av data? På hvilke måter kan dine innledende koder avdekke sosiale mønster? Hvem av disse kodene gjør best rede for dine data? Og kan du løfte disse kodene opp til fokuserte koder? Hva indikerer en sammenligning mellom koder? Og avklær de fokuserte kodene noen slags hull i data. Det betyr at dersom du hadde store forventninger fra foreliggende forskning om at noe skulle nevnes, men ikke bli nevnt, det vi ofte kaller en elefant i rommet, kan det hende at du må justere datainnsamlingsstrategien din på en måte sånn at du sjekker ut om det virkelig er en elefant i rommet, eller om det er din studie som finner helt andre ting, eller om det var tilfeldige benevnelser fra teksten, observasjonene eller intervjuet. Du sjekker på denne måten soliditeten i dine data. Så er det noe om at overgangen fra innledende koder til fokusert koding er ikke noen lineær prosess. Du pendler hele tiden frem og tilbake. Det vil si at noe av det som kom fram i rekomponeringsprosessen ofte gjør eksplisitte nyanseelementer du bare hadde implisitt i de innledende kodene. Dette leder deg til en ny runde med friskt blikk på data. Det kan også bety at du noen ganger må gå helt tilbake til utskriftsteksten, det vil si bak de innledende kodene. Det kan også hende at du er usikker på om noen av de innledende kodene virkelig tilhører den antatt fokuserte koden. Da blir det viktig at du innhenter ytterligere informasjon nettopp om de handlinger, atferd eller prosesser du undres på om du er i ferd med å identifisere. Og så skal vi prøve å øve oss. Da tar vi utgangspunkt i de innledende kodene som vi allerede har laget og spør hvem av de danner meningsfulle analytiske enheter om de slås sammen i forhold til den problemstillingen vi har.
Vi starter da med de innledende kodene vi allerede har laget. I praksis kan det handle om flere tusen koder om en bruker linje for linjekoding, og derfor må en vurdere nøye om en faktisk skal bruke linje for linje eller avsnitt for avsnitt, utifra hvor lange fortellingene har, og her da intervjufortellingen. Fokuserte koder, da tar vi et utdrag fra intervju av en barnehageansatt og gjennomført av en masterstudent, som eksempel. Problemstillingen er hvordan jobber en bestemt gruppe ansatte i barnehagen for å nå målet om en inkluderende og helsefremmende institusjon. Og da hadde vi fra før disse innledende kodene. Snakke med barna. Barna forteller fra helga. Barna forteller fra opplevelser på fritida. 2. Tar barnet på fanget. 3. Spør foreldrene om bilder. For eksempel da var det en jente som viste bilder fra Sverige og forteller om dem. På den måten blir også de andre kjent med familien i Sverige. 4. Gjennom barnas historie lærer mer om barnet. 5. Vi tar oss tid med enkeltbarn. Selv har jeg 12 barn som jeg følger, og tar tid også til å følge opp andre barn innimellom. Observere barn, observere lek og hvordan barnet leker med andre. 7. Spør pedagogisk leder når jeg lurer på noe eller trenger mer informasjon. 8. Barnehagen er positiv til barnehagen, ja. 9. Barnehagen er en læringsarena, sosialt og mestringsmessig, selvhevdelse og språk. 10. Barn lærer av hverandre. 11. Barn med special educational needs, altså spesielle opplæringsbehov, lærer også av andre barn. Integrering er kjempeviktig. Barn med SEN er en del av fellesskapet. Sosialt, venner er viktig. 14. Vi må ha gode bemanningsmessige tilbud. Og 15. Vi voksne kan hjelpe. Så går vi tilbake til Shermaz sine hjelpespørsmål og ser om vi klarer å rekomponere dem til fokuserte koder. Og Shermaz foreslår at vi kan spørre, hva finner du når du sammenligner dine innledende koder med datautskriften? På hvordan måte avklarer de innledende kodene noen mønster i materialet? Og hvordan av disse kodene er mest illustrativ i forhold til data? Har du løftet noen av de innledende kodene opp til fokuserte koder? Og hva indikerer din sammenligning mellom kodene? Og avklarer dine fokuserte koder noen hull i data? Svarene på disse spørsmålene kommer ofte relativt spontant i deler av materialet, og så må du kanskje jobbe litt mer for å se dette i andre biter av materialet. Rent praktisk, om du gjør analysen manuelt, er det lurt å sette opp de rekomponerte og fokuserte kodene i en tabell med de dekomponerte innledende kodene, sånn som vi har foreslått her. Da ser du at vi har tatt 4, altså kode 1, 2, 5 og 6, snakker med barn, tar barn på fanget, tar oss tid med enkeltbarn og observerer barn og slått det sammen til en fokusert kode, at ansatte arbeider tett på barna, både som enkeltbarn, som gruppe og i samspill med jevnaldrende. De øvrige fokuserte kodene er trukket ut, altså den som vi sa nå, at ansatte arbeider tett på barna både som enkeltbarn, gruppe og i samspill med andre. Videre, denne gruppa ansatte spør foreldrene om artefakta de kan samtale med barna om. 3. Denne gruppa ansatte tilkjennegir at de selv lærer om barnet gjennom å samhandle med barnet. 4. Denne gruppa ansatte spør pedagogisk leder når de trenger mer informasjon. 5. Betrakter barnehagen som en stor læringsarena for alle barn. 6. Jevnaldrende sosialisering er viktig. 7. Integrering er kjempeviktig. 8. Og med god bemanning hjelper voksne i barnehagen alle barn. Etter denne gjennomgangen håper jeg at du vet hva fokusert koding er. Du vet hva rekomponering er og hvordan det gjøres. Du er kjent med hvordan spørsmålet er relevant å stille i de innledende kodene når du skal lage fokuserte koder. Du vet hvorfor fokuserte koder er nyttig, og du vet hvordan du kan arbeide når du skal rekomponere eller sette sammen innledende koder til nye fokuserte koder. Da får du takk for at du hørte på.
Og du kan lese mer om dette her i boka til Katie Sharma's Constructing Gravity Theory. Da får du lykke til.